Bønner kommer som regel tørka og må bløtlegges før bruk. Nå i senere tid har kokker rundt om i landet begynt å bruke ferske lokale fevebønner eller hestebønner, som det også blir kalt. Bønner og linser finnes i en rekke varianter og blir brukt som en kilde til fiber, protein og mineraler. Linser er en belgfrukt full av proteiner. De brukes over hele verden, men er mest utbredt i Sør-Asia, Middelhavsregion og Vest-Asia. I dag har linser blitt en av de beste proteinkildene i vegetarmat. I vestlige land brukes ofte linser i salater. I Italia er den tradisjonelle retten til nyttårsaften cotechino servert med linser. Vi skal lage et bønnegryte på norske hestebønner. Når bønnene er ferske, er de grønne, nøttaktige og misfargelett hvis de blir kokt for lenge. Denne bønnegryten er frisk og lett. Dette for å bevare den ferske smaken av bønnene. Du trenger 100 gram hestebønner som er tatt ut av Belgien, 100 gram grønne erter, 50 gram hvite bønner, 50 gram gulrot i brunois, 50 gram purreløk i brunois, 50 gram finhakket rødløk, 20 gram finsnittet gressløk, 20 gram finsnittet persille, 210 gram kaldt smør i terninger, 75 gram hvitvinsreduksjon og sitron. Legg de hvite bønnene i kaldt vann og la de stå i 12 timer på kjøla. Trekk de hvite bønnene rett under kokepunktet i 35 minutter eller til de er møre. For å beholde den friske grønnfargen på ertene og hestebønnene, blansjeres de hver for seg i frostkokende vann med salt. Ertene kokes i 1-2 minutter før de legges over i isvann til de er avkjølt. Deretter tas de ut av isvannet og tørkes godt av. Det samme gjør du med hestebønnene, gulrotbrunoisen og purreløksbrunoisen. Kok opp hvitvinsreduksjon og pisk inn det kalde smøret. Varm opp ertene, hestebønnene, gulrøttene og purreløken. Hell over smørsausen og vend inn persille, gressløk og rødløk. Smak til med salt, cayennepepper og sitron. Voilà. Vi skal lage en salat med linser som kan brukes som et tilbehør eller som en egen vegetarrett. Du trenger 2 pakker med ferdigkokte grønne linser, eller 960 gram, 150 gram rødløk, 1 granateple, 30 gram hakka persille, 1 fedd finhakka hvitløk, 2 spiseskjeer hvitvinseddik, 3 spiseskjeer olivenolje, 100 gram fetaost smuldra, cayennepepper, sitron og salt. Bland alle ingrediensene i en bolle. Ha i fetaost til slutt. Produsert av Moxie for MDLA i 2021 med lisens CC BY-SA.